Heisan, PK her. Vet du hva? Nå det snart jul, og hvorfor ikke lage sine egne hjemmelagde julegaver? Og i dag skal jeg vise deg hvordan du kan lage din egen leppepomade. Eller heter det leppepomade, eller? Leppepomade. Heter det leppepomade, eller leppepomade? Leppepomade. Ok, hvordan du lager din egen hjemmelagde leppepomade. Eller lippbalm. Hvorfor kan det ikke bare hete én ting, egentlig? Så enkelt kan det altså gjøres. Vet du hva? Det her blir helt nydelig leppepomade. Den her var med eple. Åh, lukter godt også, vet du. Bivox, det jo laget av honningbier. Det kan man faktisk lukte. Du kan få kjøpt Bivox i forskjellige farger. Den her jo da tilsatt farge, ikke sant? For han har jo ikke røde honningbier, egentlig. Og Bivox får du kjøpt i en helt vanlig hobbybutikk. Man kan også bruke det til å støpe lys med, for eksempel. Og Bivox brukes i ganske mange forskjellige kosmetiske produkter, som kremer og salver og så videre. Du kan også bruke kokosolje, for når kokosolje herder, så blir det til fett. Så det kan du også bruke i stedet for Delphi. Og matolje, da kan du egentlig bruke hva som helst, så lenge den ikke lukter for mye, for da setter lukten litt av en preg på leppepomaden din. Et lite tips. Hvis du har lyst på litt ekstra god smak, så kan du smelte en halv Seimann oppe i glasset ditt. Og da får du deilig godteri-leppepomade. Da får du lykke til med din egen leppepomade, eller leppepomade, eller lipbalm, eller lipgloss, eller hva man nå skal si. Og så ses vi plutselig. Ha det!